Men så var han på kostymelager og fikk utlevert en trenchcoat og solbriller og hatt. Og han tenkte, aha, det ingen som kommer til å kjenne meg igjen. Så han fikk pengene og var veldig fornøyd med det. Og etter hvert så ble han jo da mannen som regisserte, begynte som... som barne- og ungdomsregissør med Olsenmannen-filmene da han var gått inn på noen av 50 og har gjort 13 eller 14 senere inkludert.